hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Jeg er endelig tilbake i Norge, og i dag tenkte jeg å filme en ny video i serien min som jeg har gående. Jeg har en litt annen bakgrunn nå, rett og slett fordi at jeg vil prøve noe nytt, og jeg chillet bare her, så da tenkte jeg, fuck it, vi bare filmer det her. I dag skal jeg snakke om en sak som dere har spurt etter veldig lenge, og det er Kevin-saken. Det finnes en dokumentarserie på NRK Nett-TV, som jeg kommer til å linke i infoboksen, hvor de går veldig grundig igjennom den saken her, da. Og det ble også lagt frem bevis og filmopptak som aldri har blitt vist før, noe jeg synes er veldig, veldig spennende. Så den anbefaler jeg virkelig å sjekke ut. Jeg kommer som sagt til å linke den i infoboksen. 16. august 1998 ble 4 år gamle Kevin Hjalmarsson funnet død på en sånn trepall langs vannkanten i Arvika i Sverige. Kevin hadde vært savnet i noen timer, og han skal ha blitt funnet av sin egen bestefar. Først så trodde politiet at det var en ulykke, men etter hvert så viste det seg at Kevin hadde blitt kvelt til døde av noen pinner. Kevin skal da angivelig ha blitt kvelt med noen pinner og flyttet til en sånn pall som lå i en sånn siv ved vannkanten. Brødrene Robin Dalen og Christian Karlsson, som på tidspunktet var 5 og 7 år gamle, hadde fortalt faren sin at de så Kevin bli drept. Deretter ble de avhørt av etterforskerne i saken. Noen måneder senere konkluderte politiet faktisk med at de brødrene her hadde tilstått, og dermed ble saken avsluttet. Det som er sketchy her er at det ikke finnes noen tekniske bevis på at det var de som hadde gjort det, og de to guttene hadde heller ingen advokat som barn. Jeg synes det er veldig rart at de i det hele tatt klarer å få seg selv til å fortelle Sverige at hei, disse tilsto. Robin og Christian ble aldri dømt, nettopp fordi de var så unge, men de ble overført til barne- og ungdomspsykiatrien. De to brødrene her har levd i skjul siden, og heller aldri fortalt sin versjon av historien, før nå da juni 2017. De to brødrene her var gjennom 11 uker med veldig harde og intense avhør, og det vises også veldig tydelig i den dokumentarserien som jeg nevnte tidligere. Jeg må forresten bare beklage hvis lyset går veldig opp og ned, men jeg sitter uten studielys. Det er veldig bare naturlig lys det her. Etterforskningsdokumentene har frem til 2017 vært hemmelige og private, men nå som de gutta er i 20-årene, så har SVT, altså svenske television-greier, skaffet seg tilgang på de dokumentene her. Som jeg sa, så var de guttene her gjennom 11 uker med intense avhør, og det var til sammen 31 avhør. I den dokumentarserien jeg nevnte tidligere, så vises det også veldig tydelig hvordan politiet presset de guttene her i timeslange utspørringer, hvor de også da fikk fordeler. De fikk beskjed om at, ok, hvis du holder ut nå, så skal du få snakke med moren din, og sånne ting, så lenge de da holdt ut og fortalte hva som hadde skjedd, hva de hadde gjort. Brødrene ble også med etterforskerne til åstedet hele 3 ganger. Det kan også være med på å skape en falsk tilståelse. Det kan også være med på å skape falske minner for de barna her. De kan huske ting de ikke nødvendigvis faktisk har gjort. Det her med falske minner, det snakket jeg mer om i den Therese-saken. Så hvis ikke du har sett den, så vil jeg absolutt anbefale deg å sjekke den. Jeg kan linke den i et av hjørnene i infoboksen, og så har du en spilleliste på kanalen min hvor alle disse forsvinningsfredagene ligger. Så den skal ligge der. Det her er i hvert fall en veldig manipulerende måte å få en tilståelse på. Det viser seg da faktisk at det siste avhøret, hvor politiet også lener seg på at der var det en tilståelse. Det avhøret ble aldri filmet, men veldig mange av de andre avhørene ble filmet. Derfor så er det ingen bevis på at det faktisk var en tilståelse, men politiet har da lent seg veldig på at i det intervjuet var det en tilståelse. Politiet forklarer at i tilståelsen så hadde den eldste broren sagt at ok, jeg var med på å drepe Kevin, og han hadde da sluttet å bare skylde på lillebroren sin. Avhørsmetodene som blir brukt mot barna har i ettertid blitt seriøst slaktet av en professor innenfor kriminologi. Avhørene har også blitt vurdert som grov og straffbar psykisk mishandling av barn. Dette er en type avhørsteknikk eller avhørsmetode vi også så i Birgitte Tengs-saken. Hvis ikke du har sett den, så
Igjen linker jeg den i et av hjørnene. I Birgitte Tengs-saken så var jo politiet veldig, veldig manipulerende ovenfor fetteren. Og hele det var for å kunne få en tilståelse. Jeg vil i hvert fall anta at i veldig mange sånne her saker så gjør politiet det for å kunne få en avslutning på saken. De vil ha en, de vil fastslå at det her er gjerningsmannen, og at derfor så manipulerer de heller siktet da, til å kunne tilstå, uavhengig av om vedkommende faktisk har gjort det eller ikke. Jeg leste et sted at den avhørsmetoden har vært veldig populær på 80- og 90-tallet, og det synes jeg er veldig dumt, fordi det fører veldig ofte til falske tilståelser. Det har vi sett i flere sånne her drapsaker. Avhørene og tiden etter er noe som familien til Robin og Christian har valgt å holde hemmelig. Det fortelles at de inngikk en pakt slik at det her skulle bare diskuteres mellom familiemedlemmene, og det skulle ikke komme ut til noen. I et veldig omfattende intervju med en svensk avis så forteller familien at i oktober 1998 så ble de flyttet til en leilighet som tilhørte psykiatriavdelingen på et sykehus i Karlstad. Etterhvert så ble de flyttet til et døgnbemannet behandlingshjem, og der bodde de i halvannet år, cirka. Det behandlingshjemmet lå også da i Karlstad-området, da. Det tok hele 2 år før de ble skrevet ut, og da tok sosialtjenesten en beslutning på at foreldrene skulle splitte brødrene. Moren fikk da ansvaret for Christian, og faren fikk ansvaret for Robin. Robin forteller til en svensk avis at den hemmelighetspakten har vært utrolig vanskelig og tung å bære på. Han forteller at allerede som 10-åring så begynte han å stille spørsmålstegn ved hva han hadde opplevd og om han i det hele tatt var skyldig. Det blir også forklart at han brukte veldig mange timer på å lese seg opp på saken og finne fakta om saken. Etter hvert så kom også selvmordstanker og depresjon, men på videregående så ble gaming redningen hans. I et intervju så fortalte han også at ekskjæresten hans, som han var sammen med i over 3 år, heller aldri fikk vite noe om den saken. Han forklarer at han kunne sitte foran PC-en og søke etter fakta om saken og sånne ting, mens hun var på for eksempel kjøkkenet eller ute av huset da. I det intervjuet så sier han også at det kom til et punkt der det ikke hadde noe å si hva han gjorde, for han kom alltid til å være den fyren som drepte bestekompisen sin som liten. I bunn og grunn da så var han veldig mye innelåst og ville være veldig mye alene, noe jeg har i hvert fall veldig full forståelse for. Det må jo være en enorm påkjenning. Og alt dette her var jo på grunn av at det har preget han så mye da. Begge brødrene har også sagt at de har hatt en følelse på at det ikke var de som gjorde det. At de kanskje husker at de var der, men at det ikke var de som gjorde det. Og de fikk heller aldri svar på hvorfor politiet trodde det var de som gjorde det. Og det forsterker jo teorien om at det faktisk ikke var de som gjorde det. Jeg skal lese opp et sitat fra politiet, eller en avhører da, som beskriver det siste avhøret som da ikke har blitt filmet. Han sier da: i det siste avhøret med brødrene den 26. og 27. oktober var det ingen tvil om at de var gjerningsmennene. Når 7-åringen til slutt fortalte at han var med på å drepe Kevin og ikke lenger skyldte på sin lillebror, var det som 20 kilo lettet fra den lille guttens skuldre. Avhøreren heter da Rolf Sandberg, og han sier at han har aldri tidligere sett et lite barn bli så frigjort. Det har også kommet ny informasjon i den saken her, og brødrene har fått en advokat. Jeg kommer til å linke en sak i beskrivelsen, hvor du kan lese mer om hvorfor saken er gjenåpnet og sånne ting. Men i hvert fall, advokaten til brødrene sier at han er overbevist om at det ikke finnes en egentlig tilståelse, og at det også er et viktig første skritt å gi de brødrene her oppreisning for hva de har gjennomgått da. Ok, så mine teorier. Jeg synes dette er en ekstremt grotesk sak, hvis jeg skal være helt ærlig, og jeg skjønner virkelig ikke hvordan politiet på en måte har slippet så billig unna med det her. De har fått enormt mye kritikk, og det synes jeg virkelig at de fortjener. Måten de avhørte barn på er helt syk. Jeg synes det er helt sinnssykt at de i det hele tatt avhører 5 og 7 år gamle barn. Det skal jo sies at jeg leste at det var 3 hovedteorier i den saken her, som var pedofilisporet, slektingssporet og da barnesporet. Barnesporet var det sporet som politiet valgte å gå mest etter, og jeg har heller ikke funnet noe
veldig mye informasjon om hva pedofilisporet eller slektningssporet var. Men du kan jo tenke deg til det selv på en måte. Det jeg synes politiet gjorde veldig feil i den saken her, var at de avslutta saken så fort. Så drapet skjedde i august. Saken ble offisielt avslutta i oktober, det vil si rundt 2 måneder. Jeg synes det er for liten tid til å kunne på en måte dømme da disse barna for å ha gjort eller begått et drap uten at de i det hele tatt har noen tekniske bevis i saken. Jeg synes det er helt ufattelig rart at de i det hele tatt kan gjøre det. Det er greit at de fikk en tilståelse, eller at de har en påstått tilståelse, men det er ikke dermed sagt at den tilståelsen er ekte. Og vi har jo sett flere ganger i forskjellige saker at falske tilståelser er en veldig, veldig populær ting. Vi har jo Thomas Quick, som er ekspert på falske tilståelser. Han har jo kommet med enormt mange tilståelser, han, som har vært falske. Og jeg synes bare det er helt merkelig at de i det hele tatt kan gjøre det. Jeg skjønner meg virkelig ikke på hvordan på en måte rettssystemet funka. Og det her, den saken her har også vært omtalt som en av de på en måte rareste rettstiltakene som har blitt gjort da. Jeg synes det er rart at politiet kan ha på seg og ha seriøst ødelagt de gutta her for livet, og likevel på en måte kunne slippe unna med det. Det har jo ikke vært noen rettssak mot de gutta her. Om det blir det eller ikke, det vet jeg ikke. Men i hvert fall så er saken gjenopptatt. Det eneste jeg finner om hvorfor saken er gjenåpnet, er basically det at det har kommet ny informasjon i mediene. Etter at den Kevin-saken, eller saken Kevin-dokumentaren, kom ut, så har det kommet ny informasjon og tips og sånne type ting da. Det er ikke klart hvem som skal avhøres på nytt, selv om de begge er veldig på en måte overbevist om at hei, det her har ikke vi gjort, så ja. Jeg må forresten bare beklage for at den videoen her ble mye kortere enn de andre i den serien her. Jeg håper egentlig at det går fint. Det er bare det at den saken her er på en måte ikke sånn. Det her er det jeg føler er relevant å snakke om. Hvis du vil vite mer i detaljer og se kanskje litt sånn videoklipp hvor de gutta her faktisk snakker selv om det og sånne ting, så må du virkelig sjekke ut den dokumentaren. Husk i hvert fall å gi videoen en tommel opp dersom du vil ha flere forsvinningsfredager. Det kommer en sak om Baneheia saken som jeg synes er helt vill, og jeg gleder meg veldig til å lage video om den, rett og slett fordi at jeg bare synes at den er helt... Alle saker som inneholder barn gjør meg veldig, veldig ukomfortabel. Men i hvert fall, det her var den videoen. Som sagt så håper jeg at du likte den. Legg igjen en tommel opp og skriv gjerne dine teorier i kommentarene. Jeg synes det er veldig spennende å se og høre hva dere synes om disse sakene. Hva dere tror kan ha skjedd, hvem som har gjort hva, hvordan politiet kan ha på en måte klart å komme seg frem til at ok, det skjedde, når de ikke hadde noe bevis på noe som helst. Jeg gleder meg i hvert fall til å lese. Husk å legge meg til på Snapchat og begynne å følge meg på Instagram. Jeg er veldig, veldig aktiv på de to stedene. Utenom det så snakkes vi i hvert fall veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!